Har du sett på taket? Det var bare 10 timer med foliering, da. Oi, oi, oi. Det her var voldsomt. Ja. Nissetur. Nissetur. Nisse på tur. Nisse på tur, ja. Følg reisen vår på Skjeggnissene på Instagram. Det her kommer til å bli fantastisk. Og hvis dere ser bilen vår på veien, så tut og blink med lysa. Kom bort og snakk med oss. Og del gjerne videoen. Det hjelper oss kjempemasse. Tusen takk til alle sponsorer. Det er helt fantastisk. Så vi snakkes da.